Norsk romantikk og lyrikk, del 1 av 2, En vårnatt og Velhaven. Læreplanmål i fokus er at du skal lese et utvalg sentrale norske og noen europeiske tekster fra middelalderen til og med romantikken. Du skal kunne sette teksten inn i en kulturhistorisk sammenheng og kommentere form og innhold. En vårnatt er et dikt skrevet av Johann Sebastian Welhaven, mens Til foråret er skrevet av Henrik Wergeland. Forår betyr for øvrig vår. I denne undervisningsvideoen skal vi se på En vårnatt, mens del 2 tar for seg Til foråret. Før vi ser på diktene, skal jeg si litt om Welhaven og Wergeland som romantikere. De hadde nemlig, de er kanskje mest kjent for å ha et veldig sånn motstridende forhold og motstridende syn på ting, men de hadde også noen ting felles. De var for eksempel begge opptatt av følelser og fantasi. De dyrket den guddommelige naturen, og de mente at det var et spesielt slektskap mellom mennesker og natur. De var begge lyrikere, og de mente at dikteren var et geni. Altså, de tenkte på dikteren som geni. I det ligger den romantiske tanken om at lyrikere hadde noen helt spesielle egenskaper til å formidle det som ikke ellers kunne bli sagt. Særlig da til å formidle denne sammenhengen mellom menneske og natur og den guddommelige naturen. De hadde begge også billedrikt språk. Når det gjelder forskjellene, så var de også ganske store. Wergeland, han var det man kaller for venstre romantiker, mens Welhaven var høyre romantiker. En høyre romantiker er politisk konservativ, ønsker å bevare det bestående. Høyre romantikere lengta ofte tilbake til det uberørte, og så derfor mot for eksempel barndommen. Venstre romantikere var radikale, inspirert av den franske revolusjon, og drømte ofte om et bedre samfunn der også de som var undertrykt ble løftet opp. I språkdebatten var også Welhaven og Wergeland ganske motstridende. Welhaven ønsket å beholde det danske. Han ville gjerne fortsette å bruke det danske språket og ha en nær tilknytning til Danmark. Mens Wergeland mente at vi måtte fornorske. Når det gjelder måten de skulle dikte på, som også er det vi skal se nærmest på i disse to videoene, så mente Wergeland at dikt skulle skrives i øyeblikkets inspirasjon. Altså, man skulle skrive og få ut det man hadde på hjertet. Mens Welhaven, han mente at man måtte skrive og bearbeide, altså han ville ha gjennomarbeidede tekster. Man skulle ikke la impulsen ta overhånd, men man måtte finpusse på det man hadde skrevet. Når det gjelder synet på bundne eller frie vers, så syns Wergeland at man kunne godt eksperimentere med frie vers, altså skrive dikt uten rim og rytme, noe som var ganske uvanlig og veldig moderne på den tiden. Mens Welhaven mente at man måtte skrive i bundet form. Disse likhetene og ulikhetene skal vi nå se nærmere på hvordan gir seg utslag i diktene En vårnatt og Til foråret.